Hva skjer når breakdance møter tradisjonell norsk dans? Kulturkrasj. Og det er akkurat det som er tema i Frikars forestilling Biverfrost, som du kan se på Dansens Hus denne uken. Hallgrim Hansegård, du er koreograf for denne dansen og denne forestillingen. Men først må jeg spørre deg, hva betyr Biverfrost? Biverfrost er norrøne navnet på den brue som gikk mye av gudene og Midgard, eller Minnesjøen. Men Snorre Sturlason skriver da at æsene, altså gudene på den tida, var asiata. Og Odin kom fra Tyrkia og innførte tyrkisk lov i Norge. Så vi har vært å tolke den brue som en bru mellom øst og vest. Da. Ja, hvorfor har dere valgt det? For det er jo det som er essensen i denne forestillingen. Ja. Å bygge broer. Ja, ikke sant? Det er en veldig leiken forestilling, men med et viktig tema. Og det er å bygge bru med kultur i stand for å ekskludere. Men vi startet hele forestillingen med en del videokunst. Blant annet der Vigrid og høyreekstreme holdninger møter Snorre Sturlason sine påstander. Og også du får se folkedans brukt av nazistene under 2. verdenskrig og forskjellig. Men så møter det da intervju med danserne og dagens ungdom, da, hvilke forhold de har til å invadere inn han litt kroppslig i dansen. Hva er det vi ser her? Ja, her ser du en munk. En slags kryssning da, som lærer til begge kulturene og prøver å lære deg å støtte seg på hverandre og stole på hverandre. Fordi du ser det er masse enorme slags Lego-klosser som de bygger ulike landskap med og ulike bruer med. Men til slutt så finner de nok fram til en måte å stole på hverandre og bygge bru med minnesjø da, med kroppa. Og du har tidligere samarbeidet med kung fu-munker og samtidsdansere og capoeira-dansere. Hvordan var det å samarbeide med breakdansere i forbindelse med denne forestillingen? Det er veldig artig å jobbe med breakdansere. Både hallingdans og breakdans er jo sånne subkulturer som ofte blir forenklet litt, blir presentert som stereotyper. Så det som er viktig for oss er jo å vise at disse sjangerene her kan bære med mangfoldige ideer, da. Og du stiller spørsmål ved hvordan vi møter fremmedfrykt og rasisme i Norge. Hva tenker du om det? Jeg synes det er viktig, spesielt for oss som danser disse sjangerene her, å ikke møte disse stereotypiske forventningene der, men at vi kan uttrykke oss fritt med dans. Da. Og ofte også, spesielt etter 22. juli for eksempel, med Behring Breivik sin flørting med ridderkulturen og nazistene sin bruk til folkedans og solkors og gammel kultur med andre ideer, da. Så er det lett for oss nordmenn å bli redde for å i det hele tatt bruke den type kultur eller den type symbol i senere tid. Så jeg synes det er viktig å bare vise da, at folkedans for eksempel kan bety så mye. Du kan uttrykke veldig mange ulike ting med det, i stedet for at vi skal gå og være redde for å kanskje være nasjonalister når vi driver med det. Så dere vil rett og slett ta kulturen tilbake? Stemmer. Og ikke skamme dere over den? Og etter 22. juli så ble det jo snakket mer om samhold, et nytt norsk vi. Hvordan synes du utviklingen har vært siden den gang? Jeg synes det er viktig å hele tiden prate om det, og at vi bruker kultur, uansett om det er norsk kultur eller annen kultur, til å bygge bruer og ikke ekskludere. Hvem er denne forestillingen for?
Jeg tror egentlig at på grunn av tankematerialet, men også den leikende kvaliteten i det her, så passer det egentlig fra om du går i barnehagen til du går på gamleheimen, altså. Og forestillingen, den kan vi se på Dansens Hus fredag, lørdag og søndag. Det stemmer. Takk til deg.